Så det første som jeg vil oppklare, det jo at når vi sier telepatisk traumebehandling, så kan man lure på hva det som så telepatisk med det. Og da vil jeg gjerne si at hele ideen, hele måten vi fungerer på som åndelige biologiske vesener, det jo at går det gærent en eller annen gang, så det kroppen som dør, og jeg bare stikker av, jeg, og lar dette her kropp være igjen. Ikke sant? Dere skjønner den. Og det vil si at kropp og ånd to egentlig atskilde enheter, og kroppen et verktøy for ånden. Og denne kroppen, den skjønner det veldig godt, og hvordan det å få deilig sollys, eller bevege seg i vann, spise og sånne greier. Men det der med en regning på strøm, eller mekke en bil, eller stelle med et computerprogram, det vet kroppen egentlig ingenting om. Null og niks. Kroppen med, fordi at ånden inviterer den med, og nå det bare greier som den ikke fatter, og som ikke den trenger å vite noe om heller. Men det en betingelse. Og det at kroppen må føle seg båret og trygg sammen med sin ånd, med sitt jeg, sammen med meg. Og det som skjer når vi får et traume, det at på et eller annet punkt så opplever jeg at dette går ikke. Jeg klarer ikke å skape trygghet for kroppen min. Jeg har kjørt for fort i svingen, og nå går det ut for stupet. Jeg ser det allerede komme. Og den der skrekken som jeg som ånd opplever, den blir telepatisk formidlet til kroppen. Til kroppen som da sier, ups, han der, herren vår, herren min, han, jeg, han kan ikke lenger ta vare på kroppen, og kroppen går i en forsvarsmodus. Og denne forsvarsmodus, det betyr at organer, funksjoner blir stengt ned. Og det kroppen vant med. Det biologiske vesen vant med at det oppstår problemer. En mus sitter og gnager på en kongle, og plutselig ser den katten komme. Og musen driter på seg og kaster seg av gårde for å treffe musehullet sitt. I løpet av sekunder så det avgjort enten at den spist, eller den har overlevd. I ingen av tilfellene blir det traumer. Men når vi som mennesker har strømregningen liggende i ukesvis, så oppstår det noe helt annet. At denne kroppen føler seg utrygg, og det blir spenninger. Og derfor så den umiddelbare samtalen mellom jeg og kropp, eller ånd og legeme, som skjer når musen får sjokket, og så etterpå krigen over. Den får ikke det naturlige biologiske vesen til når det går uker, eller det går måneder, og jeg vet ikke om kanskje firmaet mitt går konkurs, og jeg mister jobben, og jeg kan ikke stelle denne leiligheten om å selge bilen. Alt det kan ta årevis. Det skjønner ikke kroppen, og derfor må det komme på samme måte som det kom en telepatisk beskjed fra meg. Jeg klarer ikke dette. Jeg redd. Kroppen fanger det opp, og en eller annen gang så må det komme en beskjed som går den andre veien. Selv om det kan år og år etter, så ligger denne spenningen, denne beskjeden ankommet nede i maskinrommet, men det har aldri kommet noen kontrabeskjed. Krigen over. Den beskjeden, den må vi levere i etterkant, når vi vet at det over. Så det egentlig det som årsaken til at jeg kaller det telepatisk traumebehandling. Fordi at beskjeden om traume oppstår gjennom
en telepatisk melding. Og likedan kommer den andre beskjeden, det overstått, den må komme som en telepatisk melding ned til kroppen. Som da sier, aha, jeg husker for 20 år siden, 30 år siden, den gang denne kroppen ble født, da kom det et traume. Nå kommer det melding, jeg ser det i arkivet, her bilaget. Nå kan vi rive den og vekke det. Hvis ikke den beskjeden kommer, så selv om at vi ferdige med å bli født, ingen tvil om det, så ligger traumer der fortsatt, inntil det blir løst opp. Og de der traumer som stammer fra fødselen, de færreste av oss går og husker på dem. Og de færreste av oss har hatt mødre og fedre som har visst om å løse opp i disse traumer. Så det er på en måte den første biten da. Og så hvis vi går over til dette med angst, så kan jeg si at angst er så mye. Angst er å være redd at det skal bli våt og kald i ettermiddag når jeg må ut i regneværet. At det blir for ille. Angst er den der regningen eller jobben eller kjæresten vil gå fra meg eller noe sånt. Det er en angst på enormt litt dypere plan. Og så er det de der engstelser som man ikke riktig vet noe om. Bare er redd. Den der kroniske, underbevisste angsten som lammer og som fører til at man kanskje ikke klarer å stå opp om morgenen. Og det er den angsten som vi kan nå med det telepatiske traumebehandling. Men før vi går inn og sier til kroppen krigen er over, så må vi faktisk vite at den er det. Man kan ikke si til kroppen, den der angsten for tigeren, den tar vi nå bort hvis tigeren ligger rett rundt hjørnet. Vi må faktisk sjekke at det som var årsak til traume, at det, den bekymringen faktisk er ytre veien. Når det gjelder fødselen, så kan vi vite at men det er lenge siden, vi er ferdig med det. Mens andre ting er vi kanskje ikke ferdig med. De der tingene som hører til hverdagen, som hører til forholdet, eksen, skatten som ligger og venter og ikke blir betalt, alle disse tingene, dem er vi ikke ferdig med. Så dem må vi finne inn hva er det som ligger og belaster her, og rytte opp i det før vi kan si til kroppen nå, er det ryddig her,